Hallo, hallo, og velkommen til deres 13. leksjon i Java og Java-programmering her for UDL. Forrige leksjon så lovet jeg, eller sa jeg vel bare rett og slett, at vi skulle snakke om noe som kalles for ei for-løkke. Og ei for-løkke er vel den tredje og siste løkka som finnes i Java, og det er med et lite unntak for at det finnes, hva skal jeg si, to versjoner av ei for-løkke. Det var noe som heter ei forenkla og ei som heter, ja, bare for vanlig. For-løkke da. Denne gangen skal vi bare snakke om en vanlig for-løkke. Den forenkla versjonen skal vi lære litt senere når vi begynner å snakke om noe som heter tabeller og sånne ting da. Men ikke for å forvirre dere med det. Jeg tror vi bare skal gå rett på sak. En for-løkke egner seg veldig godt til automatiserte oppgaver. Og spesielt når du kommer til å utføre en ting et bestemt antall ganger og deretter hoppe ut, eller avslutte. Og det tenkte jeg skulle demonstrere med å lage et Java-program på bare et par linjer som skriver ut sangen 99 Bottles of Beer on the Wall. Si. Det var den måten jeg lærte meg å skrive for-løkka, eller fikk visualisert hvordan de fungerte da. Og jeg tenkte jeg skulle gjøre det samme med dere. Så løkkekroppen til ei for-løkke er litt annerledes i forhold til do-while og while-løkka. Du skriver altså et for, og så skal du oppgi et par kriterier. I første omgang så, eller hva man skal si, inni denne kriteriekroppen, eller hva man skal si da, så skal du skrive tre ting. Du skal først opprette en variabel, en eller flere variabler faktisk, som skal brukes som kriterier. Neste omgang skal du definere kriteriet for hva tid den løkken skal avsluttes, og deretter skal du oppdatere løkkebetingelsen. Litt forvirrende akkurat nå, men jeg skal prøve å skrive det ned her. Vi skal opprette en int, som vi kaller for bottles. Og den skal settes lik 0. Nei, 99, beklager. Det begynner med. Og avslutt med en sånn semikolon. Deretter skal vi skrive hvor lenge den løkken skal gå, hva tid skal den avslutte. Og her skal vi sette at så lenge bottles er større enn 0, da skal vi avslutte løkka. Når bottles blir mindre enn 0, så skal løkka avsluttes. Deretter skal vi oppdatere denne variabelen med å sette bottles minus minus. Og det er det samme som å skrive bottles er lik bottles minus 1. Så det med å dekrementere, eller increment, decrement, ja. Stemmer. Med å liksom trekke ifra 1, så skriver man bare bottles minus minus. Deretter kommer man ut av den kriteriekroppen, eller hva man vil kalle det, til en parentesene, og skriver bare to bartekrøller, eller sånn, krøllparentes. Og her inne skal vi da skrive det som skal foregå i denne løkka. Nå har jeg juksa litt på forhånd, og jeg tenkte for å slippe å begynne å tulle med masse tekst og sånne ting da, så skal jeg faktisk bare kopiere det som jeg har skrevet her i min lille jukselapp, eller mal da. Hvis dere har lyst til å skrive av det her, noe jeg råder dere til å gjøre, så bare trykk pause nå, skrive av, og så trykk play igjen, så skal jeg nå ta og begynne å gjennomgå hva alt jeg vil si. Hvis dere nettopp har pausa, velkommen tilbake hvis ikke. Her er forklaringen. Til å begynne med her skriver jeg bare ut variabelen bottles pluss bottles of beer on the wall pluss bottles of beer, som da er sammenhengende med teksten som jeg var her og fant på nettet for litt siden. Deretter sjekka, hva man skal si, sjekkes det om bottles minus 1 er ulik fra 0. Unnskyld. Og hvis det er ulik fra 0, så skal man printe ut take one down and pass it around. Altså bottles minus 1. Bottles of beer on the wall. Som du ser her, 99, og her står det 98 da. Else vil jo da bare slå inn en gang, og det er jo når flaska faktisk er lik 0, eller bottles er lik 0 da. Og da skal han heller printe ut take one down, pass it around, no more bottles of beer on the wall. Og samtidig, når, hva skal jeg si, etter at
bottles faktisk er lik null, og den her har slått inn, så vil jo kriteriet bli sjekket på nytt her oppe. Og da vil jo det her returnere en sann verdi, og løkka vil da avsluttes. Denne koden vil da ikke bli kjørt på nytt. Og avslutningsvis skriver man bare ut denne endeteksten som man finner her. No more bottles of beer on the wall, no more bottles of beer. Go to the store and buy some more 99 bottles of beer on the wall. Så, her ser dere en måte å bruke rett og slett en forløke for et noe veldig automatisert og noe veldig forkortet. Det er klart man kunne ha laget, hva det blir, vel 200 bortimot system out printline setninger langt faen ned igjen av den mailmetoden her, hvor man har skrevet det her manuelt. Men i stedet så kan man bruke en forløke som oppretter en lokal variabel, så det heter det, for at den eksisterer bare i løkka. Den sjekkes automatisk, og den dekrementeres automatisk også. Så dermed har man gjort det som kunne vært 200 linjer om til, ja, kan man høre her, 3 minus 9, 6 linjer med kode, rett og slett. Så nå skal vi da ta og bare kjøre det her, se at det funker, jeg håper det. Javak, leksjon 13.java. Java, leksjon 13. Ja, det var jo kjempebra. Jeg har vel glemt å lagre. Oho! Der ble det spydt ut masse tekst her. Og her ser vi da, hvis vi... Så det er 99 bottles, bla bla bla, og her står det 98 bottles of beer on the wall. Som dere kanskje legger merke til, så er det slengt inn en sånn liten sånn parentes her. Bottle, eller bottles da, og det er jo da før den siste her, hvor det står, ja, jeg har faktisk glemt det her. Her skulle det stå one bottle of beer igjen da, men det kunne vi ha gjort med litt ekstra checking og diverse, men jeg forenklet det her da. Men som man ser, one bottles of beer on the wall, one bottles of beer. Da er han altså ferdig med å skrive det her, mens bottles er like 1. Deretter sjekker han om bottles minus 1 er like 0. Og siden det er det, så slår han heller inn på den elsen her. Og skriver ut take one down, pass it around, no more bottles of beer on the wall, i stedet for zero bottles of beer on the wall, som han ville ha skrevet hvis han har slått inn her i stedet. Det ville jo ikke vært, ja, han ville jo ikke ha sammenstemt med den originale teksten. Deretter hopper han ut av løkka, siden da bottles dekrementeres, og da blir lik 0. Hopper ut, utfører de to siste system out printline setningene her, og avslutter programmet, som man ser her. No more bottles of beer on the wall, no more bottles of beer, go to the store and buy some more 99 bottles of beer on the wall. Og deretter kunne man selvfølgelig ha kjørt det programmet på nytt igjen, og få den helt fantastisk lang og fin rekke med tekst her i konsolen, men det skal vi ikke gjøre. Ja, jeg håper det her var nyttig. Senere skal vi selvfølgelig se på bruksområdet til det her, og spesielt når vi skal begynne å snakke om tabeller. Men for nå, håper det her var en grei måte å visualisere hvordan en forløkke fungerer. Og i neste video skal vi snakke om et alternativ til if-setninger, noe som kalles for en switch case-setning, eller switch case, ja, valg, rett og slett. Så takk for meg, og så ses vi i leksjon 14, forhåpentligvis.